Det viktigste jeg har lært det første året her på Astarte er først og fremst å få min space, min plass. Finne meg selv og få kraft og selvtillit og faktisk tørre å stå i det som jeg er inne i nå. Da. Og ikke minst hvem jeg er. Stå for den jeg er. Det er aller viktigst for meg, sånn at jeg kan formidle det vi gjør. Altså det sterkeste for meg er egentlig det stille møtet med en annen person, og hvor mye informasjon man utveksler, og hvor mye det gjør med hvor mye jeg kunne arbeide med meg selv i møte med en annen. Hvor mye jeg kunne komme gjennom av egne ting som jeg bar på, hvor mye jeg kunne kvitte meg med av sorg og av frykt. Det viktigste som jeg har lært på ridingåret var vel det å kunne sette grenser for meg, uten å ta inn alt fra andre. Og vite hva er meg, hva er mitt, hva er ditt. Og samtidig være kanskje en enda bedre støtte for de rundt. Da. Så det er en veldig stor forskjell. It has changed many things in my life dramatically, actually for the better. I have gained much more peace in myself and, important for me, in my family. I've seen a huge change this last year in the process that I've gone through has been a process for my family as well. And it's just opened up everybody's hearts. Mye mer glad og mer sånn positiv. Jeg kunne fort havne litt ned i sånne destruktive tanker før. At liksom, åh nei, uff, dette går ikke bra. Gurimalla, hva skjer? Kan jeg gjøre dette? Klarer jeg dette? Åh, jeg bør være perfekt. Jeg bør klare ditt og klare datt. Og så lærer jeg meg at liksom, det er jo ikke viktig i hele tatt. Og det har vært veldig godt. Veldig bra. Vet du hva? Jeg er fantastisk glad for at jeg har gjort det. Men datteren min sa det egentlig enda bedre, for jeg fortalte at jeg skulle hit, og så sier hun til meg: «Mamma, vet du hva? Egentlig så burde alle foreldre gå på den skolen. For hvis de har et barn sånn som meg, som noen ganger har det litt vanskelig, så vil det være så bra for barna, for det vil hjelpe dem.» Så jeg tror kanskje hun fullførte hva jeg egentlig føler, fordi at det gir ringvirkninger. Og min erfaring er når jeg startet min opprydningsprosess, som man så på alt. Så på alt forhold til venner og familie og hus og jobb og samfunnet og verden og alt, så fant jeg ut at jeg klarte å rydde mer plass, og mer plass til meg. Jeg føler at jeg har lært å bli kjent med meg selv, men på en måte som tar det enda litt dypere, at jeg kan begynne å like meg selv, faktisk. Ikke bare bli kjent med meg selv, men begynne å like meg selv. Og da snakker jeg om alle sidene. Alt fra det gode til de sidene som jeg kanskje ikke har orket å se på så mye før. Ser det sånn at dette er exfil i åndelig arbeid? Man lærer ting som gjør at det er lettere å operere i den andre verden. Jeg er veldig sånn takknemlig for å ha fått trent opp på en måte evnen til stillhet. Da. Og der i ligger jo også da evnen til å lytte hva jeg kjenner kommer fra kroppen min. Jeg synes jeg har en mye større evne nå til å på en måte kjenne selv akkurat hvor jeg er da, og hva jeg trenger akkurat nå. Og det handler om for meg å ha utviklet evnen til å være stille og til å kjenne ordentlig hvor er jeg nå, og hvor skal jeg gå videre, og hva skjer akkurat nå? Mm. Både lærerne her og medelevene har alle gått i en reise i seg selv, som er veldig personlig og veldig tøff. Man skreller noen lag som ligger utenpå den essensen du egentlig er, og da trenger man å føle seg veldig trygg. Når man begynner å åpne opp. Og vi får faktisk begge beina på jordet samtidig, så vi finner oss selv og finner åndelige i oss. Og det tror jeg er veldig viktig. I have learned at Astarte Inspiration to just find my soul and be authentic with other people. And the greatest thing that I've learned is that I have had the practical experience of
that we are all one. And that is huge. It opens compassion to everybody on the planet.